Her er et fint område å sette ut musling på. Altså det vi har i disse boksene, det er elvemusling. Det er en truet art. Den har nesten forsvunnet fra store deler av Europa. I Norge så har vi mer igjen. Det vil si at det er en såkalt ansvarsart for Norge. At vi har et spesielt ansvar for å ta vare på den. Men også her så står det dårlig til. Vi har mistet 200 bestander. Så har vi ca. 400 igjen. Men vi står i fare for å miste en tredjedel til halvparten av de. Og det som ofte skjer med elvemusling, det er at de voksne greier seg helt fint. Men småmuslingene, de er mye mer sensitive i forhold til endringer i miljøforhold. Så ofte så kommer det ikke noe nytt. Derfor så har da Universitetet i Bergen, i samarbeid med oss i NINA, og med rådgivende biologer i Bergen, med finansiering fra Miljødirektoratet, så har vi startet et kultiveringsprogram, eller et oppdrettsprogram, for elvemusling. Og det vi gjør da, er at da drar vi ut til elver, der det bare finnes voksne muslinger, sånn som den her. Den her kommer fra Lyngstadelva, her i Hustadvika kommune. Og så tar vi de med, sender de til kultiveringsanlegget, og så produserer de småmuslinger, og så sender vi de voksne muslingene tilbake til elva de kom fra. Så disse skal da tilbake til Lyngstadelva i dag. Dette er ca. 830 småmuslinger, som da er produsert fra voksne muslinger som er hentet i Rugga. Og de skal da settes ut i dag, de er ca. 2 år gamle. Og en elvemusling kan leve 150 år, så hvis vi da greier å få satt ut en god del småmusling, så greier seg, så har vi liksom reddet bestanden her i Rugga i lang tid fremover. Og så forhåpentligvis kan man også greie å bedre miljøforholdene i elva, slik at de begynner å produsere seg selv også. Altså en elvemusling, en voksen musling, kan filtrere en 40-50 liter vann i døgnet. Så det er utrolig viktig for vannkvaliteten. Og det de filtrerer, de gjør vannet renere, men en del av det bruker de heller ikke selv til mat. Men det blir tilgjengelig da for mat for andre bunndyr, sånn som insekter og krepsdyr, som igjen er viktig mat for fisk. Så der det er elvemusling, så får du mer bunndyr, du får mer truede arter av bunndyr, og du får større produksjon av fisk. Så de er veldig viktige på en måte for hele økosystemet. De endrer hele økosystemet og gjør vannkvaliteten bedre, og gjør det bedre forhold for mange andre arter. Ja, så da har vi satt ut småmusling i Rugga på én lokalitet. Nå er det flere igjen.